er Hampus Gustafsson, fint skudd, og så smeller det fra svensken Hampus Gustafsson. Bare lapper den opp I snappkrysset. Og igjen så det da Frisk som tar I ledelsen. Vonnes Gustafsson, og så det 6-3. Får stå helt alene foran Bengtsberg Gustafsson og setter inn sin andre scoring for kveld. Ja, så mye valuta for pengene disse tilreisende frasker har fått. Hampus Gustafsson. Får Sundsa. Pucken fortsatt fri. Der slikte bein, og det utrykning for Frisk Asken. Her Vedby som setter 3-3. Og gå ut der Garrett Thompson som prøver å dra med seg rundt. Så får Hampus Gustafsson den tilbake, og en kvikk backhand-passning til Endre Medby, som har tatt høyde. Røymark I blikket. Så Hampus Gustafsson plutselig alene, og Hampus Gustafsson sender Frisk I føringen! Strøm. Frisk Asker I 3-1. Kyle Bonis legger den til Hampus Gustafsson, og da Svensen sjansløs. 7-1 I Askerhallen. Det Bonnie Gold. Så det Gustafsson som prøver skuddet, og han feier det I krysset, Hampus Gustafsson! Av alle! Og du kan snakke om ketchup-effekt på powerplay også, Bjørn. To kjappe I overtall. Og den limt oppe I krysset. Spretter den pucken opp fra Kølleblad til Svensson. Og så Hampus Gustafsson! Og det jo selvfølgelig den tidligere store spilleren!